holder han på Adrian som har lurt han trill rundt i dag, eller går han til oss der det faktisk er det paret som fortjener det? Beløpet er nå 300 000 kroner. Den som er raskest og stikker av med 300 000 kroner er... uventet ending på slutten der, hvor plutselig Adrian hoppet inn. Hvordan føltes det for deg? Altså, jeg ble livredd, fordi han kaster så sinnssykt fort. Så jeg bare, å nei, nå skal jeg stå der med kula med han, mest sannsynlig. Jeg bestemte meg, når vi fikk vite det, at vi delte det 500 000 beløpet uansett, så bestemte vi at da slipper jeg han på 300, jeg skal safe den for meg, og så kan hun få 200. Hva skal dere bruke disse pengene på? Jeg skal jo ta med meg Severin på tur, så... Spante en tur på han og kose oss masse. Utenom det så blir det litt sånn fucking money. Det blir jo det. Kose seg, hive litt rundt seg, og så blir det leilighet å hoppe her på. Ja, og jeg skal på frivillig arbeid i Afrika, og så skal jeg reise. Sånn, til litt flere steder. Oppleve litt mer.